Morin, Mika. Yes, Robin. Toc. Kjøreforhold vil jeg ikke si at Jens Martin klarte å lage landingene. Hvis du skal starte med de, er litt vanskelig. Etter om de trøkkerne bøyer seg. Men det er god glid da. Veldig god glid. Kjører jo fortere enn de her sparksyklistene. Gikk det bra eller? Ja da. Jeg sier at hvis man skal holde seg i form i sommer, så kan man ikke drive med sånn der inland skating og pølser eller sånn der slapp skateboarding. Når du tar på skibukse og gjør alt som er jævlig, ekstra jævlig. Det er viktig at når man kommer til skateparken, så har man med seg mer enn det man har med på fjellet til vanlig.